Endelig jeg være her, så Kaja får prøvd sitt nye mountainman-utstyr. Yeah! Jeg får ikke testa det skikkelig da, for så vær er det ikke, men en liten test blir det da. Og bare gleder vi oss til Tove frisk, så vi kan dra ut og teste det i skaven. Yeah! Hvordan går jeg gjennom isen den første dagen det snø? Jeg ler meg her. På grunn av de to teite her og noen ender som dere ser. De gærne bikkene så hendene, og så bare sklei Kaja rett ut på isen som brakk. Og vet du hvordan det er å gå gjennom vannet, Kaja? Ja, gjennom isen, mener jeg. Du kan få den. Det hadde ikke bæsjen, eller? Du kastet deg over bæsjen. Å, fy faen.